Minus der og pluss der, sånn er det. Og da sier jo den regelen her at når vi har funnet ABC, så kan vi faktorisere den her på følgende form. A ganger x minus x1, x minus x2. Og da er jo, vi kan skrive sånn her om du vil, A. Og da kan vi sette inn for A som er 3. X1, det er minus der og minus der. Og det gir pluss, ser du det? Minus begge plassene gir pluss 46. Pluss 0,46. Gange x minus x2, som er 1,46. Det her er faktorisert form. Og vi bruker ABC, for det er andre grads ligning. Jo, det kan du si. At det er tilnærmet lik, som en sier, det kan vi si. Bra. Tilnærmet lik. For vi har nå bare to decimaler, men det er flere decimaler. Så det er rett. Og da når vi gjør det, tegner jeg et fortegnskjema, så har jeg lyst å bare tegne det fortegnskjemaet sammen med grafen på den formen der. Så jeg skal prøve å bare ta fortegnskjemaet her. Fortegnskjema. Tegn. Skjema. Da ser vi at det vi da gjør, da tegner vi bare x-linje her nå. Og da skal vi finne ut for hvilken x er den her positiv, og når er negativ, og når er null. Ja, men hvis vi starter med når den er null da, den her. Det er den vi skal finne når er positiv og negativ og null. Så ser vi at de mulige nullpunkter på den her er jo selvfølgelig den der og den der, altså minus 0,46 og 1,46. Det er jo nullpunkter. Så her er den faktisk null. Men om vi nå skal ta fortegnskjema, så da tar vi for oss ledd for ledd. Da tar vi først det leddet, men det er ikke så interessant, for det er jo bare positivt hele tiden. Så den er ikke så viktig. Den treeren her. Men her, hvis dette er positivt, og dette er positivt, så får vi positivt og positivt gir pluss. Og hvis det er en mix, så gir vi minus. Og hvis både dette leddet og dette leddet er minus, så gir minus og minus pluss. Så det vi gjør, fortegnskjemaet gjør at vi tar bare ett og ett ledd samtidig, fordi at dette er så komplisert, at vi skal finne ut når dette leddet er positivt, når det er negativt, og når dette leddet er positivt, og når det er negativt. Så vi bare tar ett og ett ledd først, for å se når dette leddet er positivt, og når det er negativt, og så tar vi begge to samtidig etterpå, og det er det fortegnskjemaet skal hjelpe oss med. Så hvis vi tar det første leddet, som er x pluss 46, x pluss 0,46, så ser vi det at hvis vi er her i dette intervallet, er dette leddet isolert sett bare dette leddet? Er bare dette leddet positivt eller negativt i dette intervallet? Sånn, her har vi minus 1000 ute, for eksempel. Her har vi minus 1000. Og hvis x er minus 1000, hva har vi her da? Er vi positiv eller negativ når x-verdien, for det her er x-aksen, ser vi. Dersom x-en er mindre enn 0,46, mindre enn minus 0,46, er da dette leddet her positivt eller negativt? Negativt, ja. Men hvis vi er her da, hvis det er større enn minus 0,46, Da bruker jeg å ta et sånt eksempel da. Null ligger her et sted. For her er negativt, og her er positivt, så null må være et sted midt i mellom her. Så null er, når x det ligger null, et eksempel. Og når x det ligger null, er den positive eller negativ da?
totalt sett hvis x er lik 0. Og her er et eksempel, 0 ligger her et sted. Så hvis x er lik 0, hva er dette leddet totalt sett da når x er lik 0? Positivt eller negativt? Det er positivt, ja. Hvis det er akkurat minus 0,46 da, hva blir da dette? Det blir 0, for det er jo et nullpunkt. Og hvis det er enda større enn 1,46 da, altså et kjempestort tall for eksempel, hva blir dette her leddet da isolert sett? Bare dette? Det er også positivt, ja. Da er vi ferdig med å se på det leddet her isolert sett, bare dette. Da er vi halvveis. Da ser vi på bare dette leddet for seg selv og ingenting annet. Altså, vi ser på x minus 1,46. Og hvis du da ligger her, for eksempel, er det positivt eller negativt hvis du ligger her? Hvis x-en da er negativ, og ligger i dette intervallet, er da dette leddet her totalt sett, hvis x-en ligger her et sted, hvis x-en ligger her, er dette totalt positivt eller negativt? Negativt, ja. Fordi at hvis vi for eksempel har her er minus 5, ligger her et sted. Da er vi på intervallet her. Da er det minus 5 der, minus 1, det blir minus 6,46, altså veldig negativt. Ok, og hvis vi er her da, for eksempel 0 er jo en kandidat her, blir dette her totalt sett da positivt eller negativt? Bra, negativt. Og så hvis x-en er enda større enn 1,46, altså for eksempel kjempestor, 100, hvis x-en er 100, og hvis bare ser på det leddet her for seg selv, blir dette her positivt eller negativt totalt sett? Positivt, ja. Bra. Og hvor er nullpunktet han til dette uttrykket da? Er det nullpunkt der? Nei, er nullpunkt der? Ja. Og nå kommer diskusjonen hvis vi tar da bare produktet av disse her. Altså, og det er jo f derivert av x. Og det er jo lik 3 ganger x pluss 0,46 ganger parentes x minus 0,46. Altså vi tar produktet av dem. Og minus gir pluss, altså et nullpunkt, pluss og minus gir minus, og pluss gir, altså null der. For det vi nå gjør, grunnen til fortegnskjemaet, er at her tok vi den isolert sett, og den isolert sett. Men når vi skal ta begge to samtidig, da bare ser vi på minus og minus gir pluss, og pluss og minus gir minus. Har du gjort en feil? Kanskje gjort en feil? Hva da? Skal ikke være x minus 1,46? Skal være minus 1,46 her, ja. Sånn. Bra, takk skal du ha. Men hovedpoenget med et fortegnskjema, er det at det er veldig vanskelig å se når begge disse, alle de kombinasjonene av disse her som gir positivt og negativt. Og fortegnskjemaet gjør at vi bare ser på dette først, deretter bare på dette her, og så ser vi på begge to samtidig etterpå til slutt. Men det å se på begge to samtidig etterpå til slutt, det blir ganske lett, for da bruker vi bare pluss og pluss gir pluss, pluss og minus gir minus, og minus og minus gir pluss. Og det er det som er fordelen med fortegnskjema. For da kan vi si at okay, den deriverte som stigningstallet. Når stigningstallet er positivt, hvilken retning går grafen da? Går den oppover eller går den nedover? Riktig, den går opp når stigningen er positiv, så i prinsipp så vil den gå opp etter noe sånt. Og her da, når stigningstallet er negativt, hvordan retning vil den gå da, opp eller ned? Hva vil den gå ned, ja? Og så når det er positivt her igjen, så vil den gå oppover igjen. Slik at i prinsipp så vil den her gå sånn, sånn, sånn.
Det er prinsippskissa, og sånn den faktisk går, det kan vi se der. Sånn går den faktisk. Men det vi gjør her, så går den oppover. Og det ser vi jo her nå, også på grafen. At den går oppover i dette intervallet her. Altså når vi her. Der ser du. Så går den oppover. Mens her, i dette intervallet her, der ser vi at den går nedover. Og i dette intervallet her, så er den på vei oppover igjen. Slik at en veldig enkel prinsippskisse, som fortegnskjemaet hjelper oss med, det er at det går opp, ned, opp. Og da forstår jo fryktelig enkelt at da er dette her et makspunkt, og dette her et minimum, et bunnpunkt. Fryktelig enkelt med hjelp av et fortegnskjema. Man bare å stirre den funksjonen her, vanskelig å se. Så det å finne formen eller når den går opp og ned, det er bare å ta et fortegnskjema av den deriverte. Så bruker fortegnskjema til den deriverte, da ser vi hvordan den grafen her går i prinsipp. Altså opp, ned, opp, og da er dette et maks, og dette et min. For da har jeg lyst til å si en liten ting. Hvis vi ser på grafen her, så ser vi da at 0,46 er jo en nullpunkt til en deriverte. Ja, men det er jo ikke null her. Altså, her er jo grafen 8, cirka. Hvorfor er null da? Har jeg gjort en feil? Nullpunkt betyr ikke det at det er der, da. Men grafen er jo ikke null her, den er 8, cirka. Har jeg gjort en feil, eller? Det er stigningstallet som er null, ja. Bra. Det er ikke funksjonen som er null. For vi diskuterer nå en deriverte, så det er ikke funksjonen som sådan som er null. Det er en derivert av funksjonen. Stigningstallet som er null. Bra. Så det å finne nullpunktet her, her skal vi finne nullpunktet, og finne nullpunktet til en funksjon, det er å bruke ABC. Men hva er det vi skal finne nullpunktene til? Jo, vi skal finne nullpunktene til en deriverte. Når er det flatt? Jo, det er flatt på grafen to plasser, nemlig det er flatt når x lik minus 0,46, altså her. Og det er flatt, funksjonen er ikke lik 0 der, men den deriverte lik 0, altså det er flatt når x lik 1,46, her. Det er det som er poenget, at det er en deriverte er lik 0. Og det er den vi har funnet nullpunktene til. Men en deriverte er jo bratthet, og nullpunktene til en deriverte, der er det flatt. Det er det som gjør at disse to punktene her skilles ut fra alle andre punkter på grafen, at der er stigningen null, altså det flatt. Og det er alltid sånn at det er flatt på toppen av et fjell, og det er alltid sånn at det er flatt på, i bunnen av et fjell, uansett. Der er det flatt. Og la oss si at vi ikke hadde hatt den figuren der, at vi ikke hadde tegnet figuren, men at vi bare hadde denne. Og skal vi si at ok, vi vet at x-en er like flatt der, og x-en er like flatt akkurat der. Men da kan vi spørre spørsmålet. La oss si at vi ikke hadde figuren. Representerer den flatheten der et maksimumspunkt, altså et toppunkt, eller representerer et bunnpunkt? Og det kan ikke vi svare på, bare ved å derivere oss etter lik 0 og se på denne. Da må vi enten plotte det for å se hvordan det ser ut, eller, som er kanskje mye billigere, tegne fortegnskjema. For da vet vi at det går opp, ned, opp, og da vet vi at 0,46, det er jo toppunktet. Og det andre her, pluss 1,46, er bunnpunktet. Slik at når vi har derivert tidligere og satt det lik 0, så vet vi at akkurat her er en derivert lik 0, for det er jo et nullpunkt. Da er en stigning lik 0. Men vi kan ikke vite om vi er helt i botten eller helt på toppen. Og for å gjøre det,
så må vi også da sette opp et fortegnsskjema for å vite og argumentere for at ja, det her er faktisk et maks og ikke et min. Så det er derfor når vi gjør sånne derivasjonsoppgaver, så har vi frem til nå, bare hoppet over, når vi for eksempel nå tok den der E og Q-formelen. Det eneste vi gjorde når vi tok den der E og Q-formelen, så kan de slå på side 166 for dere, det slipp dere å gjøre. Det er da at minimum av kostnadsfunksjonen, altså det som gir minst kostnad, det er bare å sette en derivert lik null, sånn som vi sier her, og da får vi E og Q-formelen, for dette her er en derivert lik null. Men hva så gjør at vi vet at dette er et minimumspunkt og ikke et maksimumspunkt da? Det vet vi egentlig ikke. For da må vi enten tegne grafen, eller tegne fortegnsskjema. Så når vi skal finne et optimum, altså i dette tilfellet her, det er et bunnpunkt etter kostnaden, for vi vil jo ha lager- og ordrekostnaden så lav som mulig. Da ser vi at ja, akkurat i optimum så er stigningstallet lik 0, den deriverte lik 0, og så setter vi den lik 0. Ja, det er riktig. Men hvordan vet du at det er et bunnpunkt, og ikke et makspunkt? Det kan du ikke vite før du har tegnet en sånn fortegnsskjema som dette her, eller plottet grafen. Kan du ikke bare se på stigningstallet av x på den originale funksjonen? Kan man kunne positivt? Ja, det er en spør om. Da kan vi ikke se på fortegnet eller til den originale funksjonen for å se om den er positiv eller negativ. Og det er riktig, men det er det fortegnsskjema vi gjør, det er det vi gjør når vi har et fortegnsskjema, det er helt rett det du sier. Men det er ikke så enkelt å se for hvilke verdier av x er den der positiv og når er den negativ. Greier du å se på den originale funksjonen sånn som du sier og sier at ja, for hvilke verdier er x positiv og for hvilke x verdier er den her negativ. Greier vi å stirre denne i senk, og til og med greier ikke det. Greier vi å stirre denne i senk for å se for hvilke verdier av x er denne, altså en deriverte, positivt eller negativ? Når er brattheten på vei oppover? Og når er brattheten på vei nedover? Og når er brattheten flat? For hvilke x-verdier er det? Og det greier hverken I eller du å se ved stirremetoden på denne. Det er riktig. Ja, men så, det er riktig om det smile face eller sad face. Veldig bra poeng. Veldig bra poeng. La meg se her. Ok. Vi vet nå at denne der er smiley face eller sad face. Ja. Smiley face, ja. Men da kan den være sånn. Kan være negativ der nede i fjerde kvadrant. Eller den kan være... For her har vi første kvadrant, ikke sant? Andre kvadrant. Her har vi f av x. Derivert. Som funksjon av x. Eller kan være der. Og da er det negativt for i hele det området her. Det er ikke enkelt å se dette her. Så det er ikke enkelt å se fra originalfunksjonen, sånn som du sier. Veldig bra poeng dette her. Det er ikke enkelt å se fra originalfunksjonen at ja, den er smiley face, det er greit, men vi vet jo om den er her eller her. Det er ikke så enkelt å se, da må vi plotte det. Og da ser vi det. Men plotting er ganske vanskelig, for da må vi ha verdiskjema, og vi må ha tabell og koordinatsystem og sånne ting, at det er litt arbeid. Men dette er relativt enkelt. For her bruker vi bare ABC for å finne de faktiske nullpunkter. For å finne... Ja, den her går vel. Noe... Skal vi se om, tenk på om. Det går cirka noe sånt da. Da er det her er minus 0,46, og det her er 1,46. For da vet vi jo da at bare finner vi dem ved ABC, og så tegner vi opp det her, så vet vi at det går opp, ned, opp. Mye enklere, og da vet vi at for hvilke verdier av x. Så fra minus 0,46 og nedover, positivt. Mellom, altså i dette intervallet her, mellom minus 0,46 og pluss 1,46, altså i dette intervallet, positivt. Og så, negativt. Og så her,
fra 1,46 oppover igjen, så er det positivt. Så veier du nullpunktene til DNA. Og du vet at det en smiley face, så vet du jo at den positiv før minus 0,46. Ja, det et bra poeng. Hvis vi regner ut nullpunktene, og det har vi gjort her ved hjelp av ABC, og i tillegg så vet vi at det en smiley face, da vet vi svaret. Det rett. Det rett. La meg gjenta det en gang til, for det var litt vanskelig å forstå. Hvis vi, det her en annen radfunksjon, så det enten en sad face eller smiley face, og vi vet det smiley face, for denne positiv. Og så vet vi nullpunktene. Det minus 0,46 og 1,46. Da vet vi at det må gå noe sånt. Og da vet vi at det her området her, fra minus 1,46 til minus 1,46, det negativt. Så den deriverte, altså stigningstallet, negativt her. Det betyr at her går det nedover. Så vi i dette intervallet, her nå, da vet jeg at det går nedover, for da brattheten på vei nedover, og dette mål på bratthet. Så brattheten her negativ i det området her, for her er vi under null. Så brattheten, det betyr at da på vei nedover. Men det brattheten som negativ, men ikke funksjonen som sådan. For funksjonen jo positiv der. Den jo 6 og 7 og 4 og sånne ting, det jo bare positivt. Men det brattheten vi diskuterer her, altså en deriverte, og den nedadgående. Det brattheten som er på vei nedover. Men her, hvis vi går fra 1,46 og oppover, da er vi i dette intervallet. Her. Og her ser vi at brattheten til funksjonen positiv. Ja, men da den på vei oppover. Så her ser vi kun på brattheten til funksjonen, bare for å finne ut når den går opp, ned og opp. Kompendiet del 2 til salgs på bokhandelen, rett her borte. Da tar vi oss pause.